Try in the pita. Reindeer in a pita. All of the unreleased stuff. Oh shit! Good morning, Kardashev. Hei, vennen. Hei. Hei. Kom med deg, vennen. Kose med hendene. Ja. Stolk mamma. Se her, Bijan. Kan jeg få holde min venn? Mye taxi for to personer. Lights. Ok, så hvis du bare holder den mot meg først. Ok. Er det noe sånn Cardi B? Er det noe hiphop? Ja. Mon gacha bling menu. Det er noe bling. Det må jo være noe, kanskje Cardi B. Eller en nærmest bare. Det er Lizzo. Truth Hurts. Men jeg har ikke hørt det. And that hurts. Vi kjøper en shotteglass. A good performance needs a good drink. It's called the Northern Lights. Yes, good. We're gonna taste the Aurora Borealis now. Okay, let's see the reaction. Oh my god, Madrigo! Savor this moment. Ja.
Hahaha.